3, 2, 1. Ok, er du spent på første dag, eller? Du må jo huske å ikke si du eller deg til dem. Hva skal jeg si til dem da? Dere skal si deres kongelige høyhet. Se her da, det er Vi har en ny elev. Hun heter Lene. Hyggelig. Lena, hei! Nei, hun er litt spesiell. Han er i klasse med deg og kaller og sånt. Men, du er hyggelig. Men du er prins. Kronprins. Alle steiner må snus når det kommer nye folk inn i familien. Spesielt alle jentene du drar inn. Med mobiler og null grenser. Det må være litt sånn pretty woman-opplevelse for deg. Kall meg en hore. Hvorfor slipper å være? Så kan jeg bare fortelle litt om prinsen, da. Nå er han gammelt. Da er du offisielt en del av vår årlige hyttetradisjon. Jeg er her for å be deg om å holde deg unna Kalle. Det er ikke jeg som har spredt det der, Ville. Ikke. Men du bare aner ikke hvor stress det er, og da skal du ikke spremme så rykke bilder som ikke skal representere hvem du er, når du ikke aner hvordan du henger sammen. Og det viser seg at den største løgneren, det er deg. Jeg er så ferdig med å leve det. Faen, min jule, prøve på det. Du får vise hele litt sånn jeg, liksom. Drit og glatt og skjulting.